Ja, kjære Selvann da. Jeg lovte det at vi skulle... Jeg skal komme tilbake igjen denne helgen her, fordi at jeg ikke fikk trekt denne jævla krabbetegnet forrige helg. Og vi har jo et forsøk på gang, for her seilte jeg da forrige helg. For her er nemlig en grunner midt ute i sundet her. Og jeg tappte jo førsteplassen på grunn av dette her, men alt for vitenskapen, som Erling sa. Og som jeg da sa, jeg har brukt de sure sokkene til Erling, så jeg er jo steika spent nå på hva som kommer opp her. Om det er godt nok krabbe på disse sure sokkene til Erling. Så det blir jo spennende. Her kommer han. Ha-ha! Ja! Ha! Ha! Fire krabber! Yes! Og her er beviset. De sure sokkene til Erling. Ja, pina det du. Haha, to sure sokker, fire krabber. Så konklusjon. På Espevær, der eter til og med krabberne sure sokker. Ok, selvvenner, lykke til!